står vi foran den nye kompakte 6M-en. Det er en traktor som har 2,4 meter akselavstand. Består av fire modeller fra 6090M til 6120M. Og da representert her ved en 6120M med 145 hester makseffekt. Traktoren har selvsagt den velkjente helramma i stål og kan utstyres med TLS framakselfjøring. De kompakte modellene har fått et skrått panser som bedrer sikten framover til frontrullikk og til frontlaster. Førerhuset har fått ny design med 360 graders arbeidsbelysning. Når det gjelder girkasser så kan vi velge mellom Power Quad, Auto Quad, Command Quad og nå Auto Power trinnløs girkasse. Man kan utstyre traktoren med hyttefjøring og utskytbar trekkrok som da har en egen hydraulisk ventil. Når det gjelder utstyrsnivå så kan du velge mellom Select, Select Plus og Premium. Nå sitter vi i en Premium versjon. Den har da det kompakte armlenet som sitter fast i førerstolen. Og da noe av betjeningen i høyrekonsol. Men på Select og Select Plus kan vi også få da betjeningen kun i høyrekonsolen. I instrumentpanelet så kan vi selvfølgelig lese av ting som fart, turtall på motoren, drivstoff, sånne ting. Men vi kan også gjøre innstillinger på maskina, som hydraulikkinnstillinger, transmisjonsinnstillinger og så videre. Selv om 6M er en enkel traktor, så har vi også muligheten til å programmere joysticken til å både betjene hydraulikken bak, trepunkten bak, eller da hydraulikken foran eller lasteren selvfølgelig. Vi kan også betjene da hurtiggir og vendegir på denne spaken her. 6M kan også utstyres med AutoTrack Basic, det vil si at vi kan kjøre AB-linjer, altså rette spor, ved hjelp av denne skjermen her. Men ønsker du å kjøre bua spor og gjøre mer avanserte oppgaver innenfor presisjonsteknologi, så trenger vi da en tilleggsskjerm. Og vips, så kan vi gjøre mer avanserte oppgaver innenfor presisjonsteknologi, sånn som kjøre seksjonskontroll, dokumentasjon, vi kan ha ISOBUS-skjermer og lignende.